Sånn, velkommen til nok en forelesing i IB 115 serverdrift. Jeg tenkte vi bare kunne starte med å se på planen vår. Vi har noen slags plan for kurset. Så de to første ukene så holdt vi på med Linux og kommandolinja og sånt. Og så har vi forelest om Apache, og dere holder fortsatt på med Apache, og sliter og styrer. Det kan vi jo prate mer om. Og forrige uke så hadde vi Samba, som jeg har lagt ut en oblig om, og som hvis dere har sett på den, og så ser dere at den er utrolig mye lettere enn Apache. Den er på en måte litt sånn just do it, og så ferdig. Og nå så skal vi begynne med e-post. Men ukenummerne, jo, det stemmer det. 39 og 40, ja. Så vi skal i dag prate om SMTP. Vi skal ikke si noe om om POP og sånne ting, for det kommer senere i uke 43. Så vi skal bare snakke om sending av e-post nå. Og vi skal slite med QML. Jeg kan bare si med en gang at det blir en ny sånn ting som ikke går helt av seg selv. Men heldigvis så er det himla mye lettere å sette opp enn det står i læreboka. Hvis noen har bladd fremover, så står det masse ting som dere skal gjøre. Men vi bruker pakkebehandler, så når du installerer QML, så er det apt-get install, sånn som vanlig. Men jeg skal poengtere det litt, kanskje etter pausen i dag. Ja, e-post er kjempegøy. Noen få hørte kanskje meg prate om hvor usikkert det er, og det er det. Så vi skal se litt på hvordan vi kan gjøre det litt mer sikkert. Og så skal vi skjønne hvorfor det er usikkert, og hvorfor det er så mye spam. Og så har vi lært noe nyttig. Så det er planen, og vi er i rute. Veldig bra. Når det gjelder Apache-obliggen, så ja, det er uvant, det er vanskelig, det er frustrerende. Og spørsmålet kan virke kryptiske, men det er for en måte fordi at jeg ikke kan fortelle dere svaret. Men hvis dere ikke skjønner spørsmålet, så spør meg. Jeg synes ikke det gjør noe. Da kan jeg prøve å forklare en gang til. Og jeg kan legge ut en utvidet forklaring på Facebook, og vi kan ta det på labben og så videre. Men ikke sitt der og ikke skjønn hva dere skal gjøre. Bare huk tak i meg og spør. Oppgave 8 er det den som er videresending av Himolde 2. Den er litt vanskelig da. Og det er ikke sånn at du må løse alle for å få bestått. Det håper jeg dere også skjønner. Bestått, det betyr for eksempel 60%. Noe sånt. Det skal være mer godt, mye mer enn stryk. Men det skal heller ikke være A for å få bestått. Så 60% er det som vanligvis er en C, da, hvis man har lyst til å si sånn. Og det er omtrent der jeg vil at dere skal være på oppleggene. Så på en måte det er lov til å si at ok, oppgave 8 for eksempel, det blir for kryptisk, og jeg skjønner ikke hvordan jeg skal gjøre det. Og da kan du velge å la være å gjøre det, eller så kan du gå og spørre meg om å få litt hint. Men hva dere velger å gjøre der, det går for det samme. Men det er ikke sånn at dere må gjøre alt, så slapp av, gjør de enkle oppgavene først, steg for steg, og så videre. Ja, da tror jeg vi foreleser litt. Men, ja. På selve eksamen, da er det karakter. Ja. Ja, ja. Nei, vi må nesten gjøre det. Så man bør egentlig kunne mest mulig. Man må kunne mest mulig, og jeg har kanskje ikke sagt det, men jeg gir dere løsningsforslag på oppleggene. Så når dere er ferdige nå med Apache, så kommer jeg til å bruke en forelesning på å gå gjennom det. Så da, ja, det er den beste løsningen, liksom. Men det vi skal gjøre, det skal vi vise alt sammen hvordan vi skal gjort. Og jo mer dere får til, jo bedre selvfølgelig. Men jeg mener bare at i en litt stresset hverdag, så er det bedre å ta det litt mer med ro, og få til 80% og være fornøyd, enn å være så himla misfornøyd med at de siste 20% fikk jeg ikke til. For de siste 20% kommer jeg til å forelese uansett, fordi at jeg vet at det er vanskelig. Ja. E-post. Bra spørsmål.
Så den her er lett oppdatert fra i fjor, ikke mye, for e-post er en kjempegammel protokoll. Det er litt grann en sånn kjedelig å forelese det her, for hver gang jeg starter med en teknologi, så begynner vi med at det er gammelt. Men det er det. Gjør det du? Vi som ser på skjermen her rett foran noe opptak, vi merker det ikke, men... Ja, ja, ja. Så vi skal kunne litt... Ta den neste. Vi må kunne litt sånn generelt om e-post, og så må vi vite litt om terminologi. Litt rann sånn nørdespråk, ikke så mye. Og så skal vi nevne hvilke standarder som gjelder. Hvis det blir veldig mørkt nå, så kan jeg slå på lyset. Nei, fint. Alle er fornøyd? Ja. Det er greit. Og så kommer vi til sikkerhet til slutt da, som vi alltid må innom. Så e-post er så gammel som det er. Det var i bruk lenge før vi hadde internett. Så på 60-tallet så begynte vi med det her. Det så ikke helt likt ut, men det er en ordentlig gammel idé. Og den har da overlevd ja, 50 år. Det er jo ganske bra. Det er jo mange erstatninger der ute, altså diverse meldingstjenester, chatting og så videre. By the way, det kuleste som finnes, det er ikke Facebook, og det er ikke alle sånne varianter, og det er ikke IRC og sånne ting. Slack. Det er skitkult. Det er moderne det. Altså det må dere prøve ut. Sett opp det for kurset. Dere kan lage en egen gruppe der for det kurset her. Der kan dere dele alt, integrere med Google Drive og med Facebook og med Dropbox og alt mulig. Alt sammen går inn der. Du kan chatte der, og du kan pøse e-posten dine inn og ut, og du kan integrere mot alt mellom himmel og jord. Det er et fantastisk produkt. Men vi har fortsatt e-post da. Det var det som var poenget mitt. At selv i en verden hvor du har sånne ting som det der, så har du e-post fordi at det er en veldig trygg måte å fordele. Du sender og går informasjon, det havner hos en person, og han kan velge å gjøre noe med det på et eller annet tidspunkt. Slack har nesten den løsningen. Selv om de har chatting, så vil de, selv om du ikke er online, så lager en veldig godt tilstand fra sånn som du var der når du var sist inne, så du har god oversikt over hva som har skjedd. Men e-posten er på en måte ryggraden i næringslivet fortsatt. Selv om de har link. Vi har link her på huset, og jeg chatter av og til med noen, men det går noe i e-poster i hytt og pinne. Det er så forferdelig mange e-poster. Hvis dere skal lære én ting om e-post, så er det at det består av en konvolutt og et innhold. La oss si at brevet er inne i konvolutten. Det er faktisk da analogt med sånn som man sendte brev med posten i gamle dager. Men det fungerer litt annerledes. For når vi sender et vanlig brev, så er det på en måte konvolutten utenpå, er det som styrer hvor det havner, og så står det ikke så mye inni. Hvis det er et formelt brev, så står det gjerne masse hedre, men på e-post er det total disconnect. Så konvolutten, det forteller hvor det blir sendt, men innholdet forteller tilsynelatende fra hvem det kommer fra, og så videre og så videre. Men den informasjonen kan man tukle med. Og det er det vi skal, ja, det er derfor det er usikkert, det er det vi skal prøve å illustrere etterpå, og det er derfor jeg kan sende e-post til dere fra Bill Gates og tilby dere jobb. Fordi at det som skjer på konvoluttsida henger ikke sammen med det som skjer inni. Og når du leser en e-post, så ser du ikke konvolutten. Det er kanskje det som er poenget. Når du leser en e-post, så ser du ikke konvolutten. Det er skjult for oss. Vi ser bare brevet inni. Og i brevet så kan folk lyge. De kan si at de er noen andre enn de er. Det kunne vi gjort med vanlig gammeldags brev også, ikke sant? Skrive at det er fra Kong Harald. Klarer dere å se det her? Ja, det var ikke så ille det. Nå har jeg egentlig en sånn fin peker, men det fungerer med sånne her også. Så det vi ser på nå, det er et e-posthode. Det er e-posthode som består av masse hedre. Det blir litt sånn unøyaktig språk da. Det her er konvolutten, ok?
som består av masse hedere. Og så kommer vi til kroppen etterpå. Og noen vil umiddelbart se at det her ligner jo på HTTP. Ikke sant? Samme type linjer med et eller annet nøkkelord og så en eller annen verdi. Og hver sånn linje tilsvarer da en header, et stykk metainformasjon. Og den her informasjonen her er fryktelig nyttig å lese, for den lyver ikke. For den er generert av serverne, og den er generert for å klare å gjøre jobben. Så hvis man leser konvolutten, leser headerne her, så kan man se da at det kom visst ikke fra Bill Gates, den fine e-posten allikevel. Den kom fra et annet sted. Så vi skal ta noen av de her. Return path settes av de fleste e-postkjennere, og det er den interne ID-en til han som sendte det. Så det her er en på Matematisk institutt ved Universitetet i Bergen. Karl Ove Hufthammer, som jeg hadde en samtale med. Og den der, den behøver ikke matche avsenderadressen. Den der er generert fra datamaskinen hans. Mye mer spennende enn den er de her received. Og du ser at i den meldingen her er det 4 received. Og det er fordi at meldingen har gått mellom ikke mindre enn 4 servere på veien. Og det må dere huske på at sånn e-post, det er ikke punkt til punkt. Den går innom forskjellige fordi at man delegerer ansvaret videre. Men den gjør noen store hopp, og det skal vi nå se her. Så vi begynner, og de her er utrolig nyttig å lese. Hvis dere har noen tenkt å drifte et system, feilsøking av e-post er 50% av jobben din fort. Received, den kom fra Josef, og den var mottatt av denne serveren her, som var smtpstudentuib.no. Så josef.mi.uib.no, det er faktisk den maskinen som han, Karl Ove, satt på akkurat da han sendte det. Vanligvis så har man det ikke sånn, men akkurat på Matematisk institutt så har man alle ansatte kraftige datamaskiner som også har e-posttjener integrert. Så han satt på den maskinen, sendte dit. Neste som mottok noe, det var fra Nille, men det var bare, det er det samme navnet som SMTP. Så du ser den der matcher mot den. Da har den der sendt videre, og han har sendt det videre til Rasmus, så er jeg fortsatt på UiB. Og så neste steg er at Rasmus sender det videre til Himolde. Så der har du et stort hopp. Den gikk fra Bergen og til Molde. Ja. Har han da videre sendt mailen? Nei, det her er det serverne som gjør. Han har sittet i, jeg vil anta at han sitter i MUT. Det står, hvis jeg leser videre på headerne. MUT er et e-postprogram, kunne vært Outlook. Skrevet til min adresse her på Høgskolen i Molde. Trykt send. Og så begynner SMTP-protokollen å jobbe. Og det vi ser received headerne, det er alle serverne som har vært involvert i leveringen. Så det er ikke noe aktiv videresending fra brukeren sin del, men e-posttjeneren har sendt den videre fordi at han vet at den som har ansvaret for e-post i neste steg er den serveren, og så er det den serveren, og så er det den serveren. Og det er satt opp av systemadministrator. Så på UiB så har de delt opp sånn at du har en student e-postserver og en for ansatte for at de skal liksom balansere litt last. Men når det skal til slutt gå ut, så går det via Rasmus som på en måte styrer all trafikken. Og det der er masse forskjellige løsninger på. Sjekker dere Google sine headere, så vil dere se at det er selvfølgelig massevis av forskjellige servere som er inne, for at der er det jo sinnsvagt mye e-post. Og her på Høgskolen i Molde så har vi 2 servere. Vi har en som tar imot og en som har vasket, men nå har vi da satt det vekk, så nå er det ikke sånn lenger. For den her ser dere fra 2006. Men det er et helt nytt eksempel. Det trenger ikke komme noe nyere enn det. Ja, vi kom til SIL. Og SIL tok imot. Og den SIL-a, det er e-postvaskingen vår, var e-postvaskingen. Og så tok den og sendte videre til Malle. Og Malle, den tok vare på e-posten. Da gikk den ikke lenger. Så nå må dere, det her må dere skjønne, nå har vi sendt e-posten. Karl Ove sa fra til Josef at den skulle sende av gårde. Den havna hos Malle. Og that's it. Så nå ligger e-posten hos Malle. Og hvis jeg ikke har en tilgangsprotokoll, hvis jeg ikke har POP eller IMAP,
så får jeg aldri den e-posten. For SMTP, det er bare sending av e-post til et endepunkt. Og så må du, for å lese den, så må du bruke en annen protokoll. Med på den? Det er litt som å sende den i postkassa og glemme, og hvis du ikke går i postkassa, så får du aldri posten din. Den ligger bare i postkassa og ligger og ligger og ligger der. Ja, spørsmål, går det oppover? Ja, det går oppover. Ja. Og det er, så det første mann fyller ut i linjene her, neste mann som mottar det, han legger til linjer over, og legger over, og legger over. Hvis klokken er riktig stilt, så kan du se at det går riktig. Skal vi se, der var den 10:10:19, ett sekund senere så var den der, og så på Rasmus så ser vi at den var ett minutt senere, men klokka her oppe mellom de her to var ikke helt gode. Og det er rett og slett for at serverklokkene ikke er. Og det skal vi forresten fikse etterpå. Minn meg på det. NTP, Network Time Protocol, det skal vi fikse, for alle klokkene deres er også feil. Så hvis jeg glemmer det, deres ansvar å huske at vi snakker om det i løpet av dagen. Men det er i hvert fall sånn at du leser de oppover. Da. Så den siste ligger øverst, og så kan du lese den ned. Hvis du vil lese det andre veien, det går for det samme hvilken vei du leser. Men det her, det avslører alltid spam. Når du får en e-post fra PayPal, og du ser at den kommer fra et domene som heter RU, altså Russland, ok, da er det ikke PayPal allikevel, for eksempel. Det største problemet vi har på bedrifter er at Outlook skjuler all den informasjonen her. Det er umulig, nei, det er ikke helt sant da, men det er veldig vanskelig å få tak i den informasjonen i Outlook. Ja? Nei. Du kan gå på properties per melding, og så kan du få opp headerne i en dårlig visning, som sånn bitte, bitte lite vindu. Mens hvis du går på Gmail, skal vi se om vi har en passende e-post. Pizzakveld, skal vi ta den da. Den er passelig. Og der har vi en som heter Vis Original. Skal vi se. Så vi ser her nede er første received. Det er faktisk her nede. Da får vi ut på Outlook, Outlook og masse Outlook-greier før den havner til Google. Og så til slutt så går den til Domainershop, fordi at den var jeg måtte innom der også. Det er mulig de to headerne henger sammen. Poenget er at denne typen kjapp visning av faktisk hva som er sendt er ikke lett tilgjengelig for oss i Outlook. Men du kan få det frem, det er helt riktig. Det er ikke umulig å få det frem. Grunnen til at Outlook har det skjult er forresten fordi at de tar en e-post og plukker den ifra hverandre, eller egentlig Exchange da. Plukker den ifra hverandre og dytter det inn i en database for å gjøre det bra å søke. Men det er jo ikke nødvendig. Det går jo fryktelig bra å søke på e-post på Google, selv om de ikke gjør det samme. Så hvis noen lurer, så er jeg ikke helt fornøyd med måten de gjør det på i Exchange-Outlook. Ja, så received header er utrolig artig å lese. Utrolig lærerikt. Så får dere en spam-e-post, så se om dere får anledning til å lese headerne. Ja? Men så er det liksom at Bill Gates og du har lurer med, er nok en plass der det vil være? Nei, altså hvis jeg, altså på det foredraget jeg holdt på tirsdag, så sendte jeg en Bill Gates-e-post til meg selv. Og da vil du se at den første received headeren her, da vil det stå at i det tilfellet var han sendt fra høyskolen i Molde sin server. Du kan ikke lure det. Nei, det gjør ikke det. Det eneste som går an å lure er hvis det er en server på veien som er hacka. Fordi her, altså det er jo alle de tingene her er lagt til av server helt automatisk. Så hvis det er én server på veien som er kontrollert av kriminelle, så kan han tukle med meldingen. Men det er ikke så lett da. For du skal faktisk også ha et fungerende system. Og alle senere i loopen vil legge til reelle headere da. Og så må man også huske på at det her er received headere, så det er altså den som tar imot som skriver meldingen. Så det hjelper ikke at han som sender den her fake Bill Gates-meldingen tukler med noe, for det er den han sender til som skriver inn headeren. Så du må på en måte ha hacka neste maskin for at det skal være noe effekt. Så det er faktisk veldig vanskelig å tukle med det her. Men
Så har man tilgang til headerne, så får man vite veldig mye. Så received headerne, det der på en måte godbitene ligger for oss som lurer på hva er det som egentlig foregår. Men så har vi jo de headerne som er sånn, forteller hvor den er forsøkt å sende og fra hvem. Og de her, den fraen der, den kan du også tukle med, men en del systemer lar deg ikke tukle med enda. Den til, skal vi se. Ja. Den kan man tukle med, og det er da du får det til at det står at det er Bill Gates, ikke sant? Når du tukler med den. Til her, den er litt vanskelig å tukle med, for det er jo dit du skal sende. Så tukler du med den, så havner den en annen plass enn dit du hadde tenkt, så det er ikke noe vits. Og resten av det her er jo da vanlig informasjon. Dato og emne og så videre. Ikke noe spennende. References kan være greit å vite hva er. Det er det som gir oss trådvisninger i gode e-postlesere. Der Outlook som regel bruker, ja, ikke bare da, men baserer seg veldig mye på tittelen, så vil et godt e-postprogram se på den her historikken. Så her ser vi historikken at jeg husker ikke helt hvilken rekkefølge vi leser det i. Jeg lurer på om det der er den første meldingen fra meg, og så er det hans svar, og så er det mitt svar. Det kan vi kanskje se på datoene. Der er det 2.9.23.51 på kvelden også. Så svarte han den 31. Hva skal vi se? 10. mars. Ventet han så lenge med å svare. Det var noe veldig uhøflig. Ja, ja. Vi er fortsatt venner, så det går bra. Men det ligger en god del informasjon her da, hvis man har lyst. Det som er viktig for visning av e-posten, det er her nede hvor du sier noe om content type. Og det er det samme som i HTTP, at du kan fortelle hva det her er for noe. Så vi som er nerder, vi insisterer på at e-post det skal være tekst. Det er ikke noe grunn til å sende HTML og andre ting. Og hvis man bare sender tekst, så er det jo veldig enkelt og greit. Men da står det i hvert fall hvilken type der. Det er en MIME-angivelse, og så står det tegnsettet. Og nå til dag så fungerer sånn kjempefint, men jeg husker for 20 år siden så var det der kjempevanskelig. Så ble det RVO, det var problemet med en gang. For hele systemet, hele SMTP, er basert på at det er US ASCII, A til Z. Og sånn spesialtegn og så videre. Så når det kom da RVO, så var det, ok, hvordan løser vi det? Og da brukte man før veldig mye noe som heter Quoted Printable, men nå har man 8-bit, står det der. Og med 8-bit så har du faktisk plass til å få med deg EU og Å. Med 7-bit så har du bare US ASCII tilgjengelig. Så den meldingen her gikk helt fint. Jeg klarte å lese EU og Å. Så kommer vi til slutten av alle hodene. Står det hvor lang den var, hvor mange linjer. Og det står hvis det er en tekst-e-post selvfølgelig. Hvis det er binært, så står det ikke det. Og så kommer det en melding her om et eller annet rart. Og det her er brevet. Det her er innholdet i konvolutten. Og inni der så står det ingenting om fra og til. Alt om fra og til er i hodet, utenpå konvolutten. Og det som er den store designfeilen er at den from-headeren her, den kan du tukle med. I de fleste system så er det ikke noe sjekk på at den er gyldig. Så der kan man altså dytte inn Bill Gates, eller Kofi Annan, eller hvem man har lyst til å late som man er. Mens den der, return-pathen, den er som regel laget av systemet. Så den er ikke så lett å tukle med. Så det kan også en måte å se på headerne hvor det her egentlig kommer fra. Ja, så sånn ser det ut. Og den blanke linja som er der, det er det som forteller at nå kommer kroppen. Så når det her lastes ned med en pop eller imap, og
det gis til ditt e-postprogram, så tar e-postprogrammet og skanner alle headerne oppe, og bruker det til å vise at det er fra, og det var sendt den og den datoen. Og så når den kommer til den første blanke linja, så tror den at det er resten av kroppen. Så hvis dere av og til får en e-post hvor den starter, når dere ser på den, så starter den med masse sånne rare headere, så er det rett og slett fordi at det har sneket seg inn. Hvis det kommer en blank linje her, så vil alt etter det bli tolket av e-postprogrammet ditt, som at det var det som folk prøvde å sende til deg. Og det der er ikke så veldig vanskelig å få til, det er bare at en eller annen programmerer har gjort en eller annen feil, sånn at det blir et linjeskift som det ikke skulle vært. Skjer jevnt og trutt, så får du de her, kommer det masse headere, og så kommer den meldingen du egentlig var ute etter nederst. Og det her sier jeg for at jeg vil at dere skal skjønne det. Altså vi er litt opptatt av det. Ok, det er ikke alltid vi vet løsninger med en gang, men vi må skjønne hva som skaper den type feil da. Så den typen feil, når man ser noe rart garbage i meldingen, det er som regel fordi at det er et linjeskift oppi headerne. Og så har vi lært at den from-headeren der, den kan bli tuklet med. Det gjør at vi kan utgi oss for å være andre. Og når det gjelder sånne phishing-ting og så videre, så er det rett og slett fordi at de bruker HTML i e-postmeldingen. Og så skriver de en ting som vises, men så vet dere at lenka peker en helt annen plass. Og det unngår man hvis man slår av HTML. Men det er jo litt sært da. Terminologi. Jeg vet ikke om noen bruker de her ordene lenger, men det er i hvert fall av og til man snakker om MUA og MTA. Og av og til helt veldig nørdete så har man MDA. Så det er i hvert fall Mail User Agent og Mail Transport Agent. Så MUA-en din er som regel Outlook, eller Gmail, eller Hotmail, eller whatever. Mens transportagenten din, det er rett og slett e-posttjeneren. Og på de maskiner som dere har, akkurat nå så er det Exim, men dere skal bytte ut dem med Qmail. Og hva er da den her Delivery Agent? Jo, det er den som kjører lokalt på den siste serveren som tar imot, og filtrerer. Og der var det, hvis dere googler litt, så vil dere høre det med et program som heter Procmail, som er liksom, var det aller største programmet for å filtrere e-post. Og det gjør det samme som når du setter opp regler i Gmail eller Outlook, at hvis det er jeg som har sendt deg en e-post, så putter dere ned i IB151 eller IB150, altså sånne type regler kan du sette opp på serveren med en såkalt Mail Delivery Agent, så det allerede er ferdig sortert. Og for oss som er i næringslivet og bruker Outlook og Exchange, så er det faktisk det Exchange gjør. Den fungerer også som en MDA. Og de som har sett mye på det, så vet at det er noe av filtreringen som kan gjøres på serveren, mens noen må vente til å komme på klienten og så videre. Men det holder det for dere. Så nå har vi kommet frem til det her. Meldingen, det består av et... Det er litt sånn... Det består av et hode som består av hoder. Ikke sant? Det er masse headere som står der. Først, og så kommer det en kropp etterpå. Så jeg vet ikke hva som er best norsk språket. Men i hvert fall, den blokka med headere som kommer først, den er der, og så kommer det en blank linje, og så kommer kroppen som er selve e-postmeldingen som folk ser. US ASCII, særnorske tegn har vi nevnt. Hvis dere skal ha vedlegg som er bilder og så videre, så er det rett og slett vedlegg, og da deles den der meldingskroppen opp i flere meldinger. Men det er fortsatt bare tekst som sendes, så det er veldig ineffektivt da å sende store dokumenter ved e-post. De øker cirka med 30-40% i størrelse når dere gjør det. Så det er veldig mange andre måter å sende på som er mer effektivt enn å sende på e-post. SMTP, Simple Mail Transport Protocol, men det er ikke den vi bruker nå til dags. Vi bruker den som det er E foran, Enhanced eller Extended. Extended, kanskje. Jeg tror det. Uansett, siden alle sammen bruker det, så sier vi bare SMTP uansett. Det finnes ingen gammeldags SMTP-er som ikke har noen utvidelse lenger, så det er... Port. Port 25. Det er greit å vite at det er der det foregår. Og den er ofte blokkert
på hos ISP-er. Hvis dere setter opp en server hjemme hos dere selv, da, så vil dere oppdage at port 25 som regel er blokkert for å redusere spam. Så da bruker man en annen port som heter 587, som er for submission, hvor man bare kan sende e-post hvis man har brukernavn og passord. Så det her vil dere også høre mye om hvis dere begynner å administrere e-postservere. Så, ja. En melding. Nå er vi på protokollnivå. Og det her er beskrevet i standarden 2821. Vi husker hva RFC står for. Request for comments. Husker du at jeg gjorde narr av det, fordi at jeg synes det er så artig at vi har en standard som ber om å få kommentarer. Og så forklarte jeg at det fungerer bra fordi at det blir en standard i det øyeblikket det ikke kommer noen flere kommentarer. Altså når det er ferdig diskutert, så har det etablert seg en standard der. Det må selvfølgelig godkjennes i tillegg. Men så det her må dere sammenligne med hvordan vi hadde i HTTP. Og så er det da en klient som står og prater med en server. Eller en server som står og prater med en annen server. Det kan være begge deler. Og det første du sier, den som tar kontakt, altså klienten, det er ikke hallo, men hello, for å indikere at du vil ha utvidelsene. Så før så var det hello, og så ble det byttet de om for å si at du vil ha den utvidet varianten av SMTP. Og etter den så pleier du å oppgi navnet på serveren din, bare for å si fra hvem du er. Så jeg skal vise kanskje et live eksempel. Så sier du hvem det her er fra. Og den kan du ikke tukle med. Den er sann. Den vil sjekkes. Du kan skrive ting og tang der, men det er den som da definerer return-pathen din. Og hvis du lyger for mye der, så vil e-post-serveren avvise deg. Så den er som regel riktig. Fordi at det er ikke den der som gir deg den from. Den skriver du selv etterpå. Så har du hvem du skal sende til, og det må selvfølgelig bare være adressen. Og så sier du data. Og så begynner du å skrive. Og det du skriver da, det er alle de headerne pluss kroppen nederst. Så hvis vi går tilbake bare et lite øyeblikk her. Så return path, receive, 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 det er generert av serverne. Ikke sant? Lagt til underveis. Men når du kommer hit, så er det avsenderen som har begynt å skrive det. Det er det som du skriver utenpå konvolutten. Så du må ikke mikse den from-en der med den mail-from som du har når du sender. For de fleste tar og sjekker den. Men de sjekker ikke så nøye hva du skriver når du skriver meldingen. For det er på en måte bare tekst, og de driver ikke å skanne på det nivået. Så når du har gjort det her, og du har sendt, legg merke til forresten at du avslutter hele greia med en linje som inneholder kun et punktum. Da sier du fra at du har sendt, da har du fått alle data, så får du svar tilbake. Og da er det nesten samme koder som på HTTP, og det er jo kjekt for oss. Så 200, det er at vi tok imot meldingen din, og så er det midlertidig feil, i stedet for at det er brukerfeil, og så er det permanente feil, som minner om interne feil som vi hadde på HTTP. Så det er ikke sånn at vi trenger å... Vi kan bygge videre på kunnskapen vi har fra før. Så MIME, det som nevnte vi kjempekort når vi hadde HTTP. Og det gjør oss rett og slett mulig til å ha innholdstyper som er image, er jo det vanligste, men det kan også være Word-filer og PDF-er og så videre. Alle de dokumentformater som vi kjenner til har definerte MIME-types. Og det trenger vi å vite fordi at e-postprogrammet ditt skal vite hva det skal gjøre med det. Men i selve meldingen så blir de binære filene konvertert
Ja, det står ikke der, men det blir konvertert til base 64. Så du har funksjoner som tar det her binære og gjør det om til base 64, og det er derfor det vokser med 30-40%. Mens EU og de hadde vi en løsning for hele tiden som kaltes quoted printable, hvor det ser sånn ut. Og det er også greit å vite at hvis du får opp eksempel et emnefelt på en e-post hvor du begynner å se sånne besvergelser som det der, så er det fordi at det er kodinga frem og tilbake mellom de særnorske tegna og tilbake til e-postprogrammene som ikke funker. Og da er det vanligvis en eller annen programmerer som har gjort en feil i hvordan han har kodet det der, så vi ikke skjønner det. Ja, det er mye av det her er beskrevet veldig fint i standarder som vi kan gå og bla i. Men det der er detaljer. Og, ja, har jeg en e-post med vedlegg da? Kan vi se. Er det noen som har sendt en fin med vedlegg ned der? Tilbud på forsikring, den kan vi jo se. Fra april, det har jeg tydeligvis ikke gjort noe med. Vis original. Da vil vi se. Sånn. Jeg tenkte bare å være kjekt for dere å se hvordan det i praksis gjøres. Så her står det, da vil vi se, content type, multipart. Da sier han fra at ok, det her er en e-post som består av flere deler. Hvis du ikke sier det, så kan du ikke sende med dokumenter. For en e-post i utgangspunktet er bare den kroppen med tekst. Og hvis du dytter et bilde inni det samme vanlig tekst, så blir det ikke vist. Så bildet må være et vedlegg, og for å få vedlegg så må du ha multipart. Og den er mixed, og så kommer da magien. Og det er egentlig, de som har sittet og lagd SMTP, det er folk som oss som har tenkt på, hvordan skal vi klare å løse det her? Jo, vi har en lang tekstboks, og først så kommer e-posten vår, og etterpå så kommer bildet. Ja, da må vi ha et skilletegn da imellom der. Ja, og skilletegnet, det angis med boundary, og det er et eller annet som er, en eller annen tekststreng som er unik. Så enkelt er det. Og så kommer da den første biten, den sier noe bla bla bla, og med forskjellige boundaries, og så kommer e-posten, og så bla bla bla, og så kommer det en HTML-versjon av den samme e-posten, og der ser dere med en gang at HTML må vi slutte med, det tar masse plass. Og her nede så kommer altså den biten jeg var ute etter. Der var den, jeg tror det der er den hovedbindestreken, den skillestreken. Ja, den er brukt flere steder, den samme varianten. Men der i alle fall har vi et klassisk eksempel. Dette var vel en PDF den hadde sendt til meg, men nei, det er et bilde. Hun sendte sikkert med et bilde i signaturen sin i tillegg. Men du ser i alle fall at her, base 64, sånn som jeg sa, og her har vi de binære dataene konvertert til base 64. Så må du da ta base 64 tilbake for å få binære data, og så får du bildet ditt ut. Og da må du den selvfølgelig, de binære dataene, følge standarden for PNG og så videre. Så e-post er tekst. Altså selv om dere får bilder og alt mulig rart, så det som sendes, det er tekst. Og det er totalt egentlig ubrukelig til det. Men det funker som bare det, så derfor så sender vi store vedlegg på 20 megabyte, som blir da oppi 25 i alle fall, eller kanskje 30, fordi at vi bruker e-post i stedet for noe fornuftig. Men det er på en måte et sånn nerdeproblem, at man misbruker e-post til ting det ikke var tenkt til, og det gjør ingenting. Men det som er ille, det er spam og phishing. Så spam, det er jo på en måte e-post hvor vi lett ser at de her prøver å selge oss noe. De prøver ikke å lure oss, de prøver bare å selge oss noe drit som vi ikke vil ha. Og det er irriterende. Phishing, det er når de prøver å lure oss til å oppgi passord og brukernavn til banken vår, fordi at vi går inn på et nettsted som ligner. Spam kan vi gjøre noe med. Phishing er vanskelig, for der kan avsenderen være
egentlig noe som vi ikke vet at har sendt spam før. Og så må vi egentlig lese da meldingen for å se det. Og det er da vi slår av HTML at vi ser at den går jo ikke til DNB, den lenka der. Den går til en server i Russland, hvor det er masse mappestrukturer, og så står det DNB på slutten bare. Men det er sånn at det er ingen som sjekker det der. Folk bare klikker på lenkene, for der står jo DNB der, og så er de av gårde. Men den her spam-problemen, det er to varianter av den. Det ene er hacka maskiner, og det er det mange av såkalte botnets der ute. Du kan kjøpe deg et botnet for veldig lite penger. Har du 1000 kroner, så kan du leie et botnet på sikkert 20 000 maskiner i en måneds tid til å bombardere verden med all slags budskap du har. Så det er den ene varianten. Maskiner som er hacka, og de kan ikke vi gjøre så mye med, bortsett fra å sjekke e-posten, ser det ut som spam, og blokkere det hvis de gjør det. Men det vi kan gjøre i jobben vår, det er å hindre det som heter relaying. Og relaying, det er når din e-postserver blir brukt til å sende e-post som ikke er fra dine kunder. Det betyr rett og slett at folk, for eksempel på høyskolen, så er det sånn at e-posttjeneren er satt opp til å sende opp for alle som er inne på høyskolen sitt nettverk, eller som har logget seg inn på VPN, tilsvarende og så videre, altså studenter og ansatte her. Og det har den fordelen at vår server er relativt tiltrodd. Vi sender ikke så mye spam, så den er god å bruke til å sende ut i verden. Hvis en spammer da, som ikke jobber på Høgskolen i Molde, hadde hatt mulighet for å koble seg til serveren vår, og bruke den for å sende videre, så hadde han brukt vårt gode navn og rykte for å spre spammen sin. Og ulempen med det er at da ville vi ha mistet vårt gode navn og rykte veldig, veldig fort. Og det finnes såkalt real-time blacklists, som oppdateres fortløpende, basert på hvilke server rundt omkring i verden som sender spam. Og hvis man havner på en sånn liste, så blir alt man sender ut blokkert. Og det er veldig, veldig kjedelig. Så relaying, det må vi ikke støtte. Før så var det helt greit, for da var det forskere og snille folk som, og vi hjalp hverandre, ja da, bare bruk min e-posttjener, det er helt supert. Men husk på at det her gjelder altså når du skal sende e-posten ut, så kan du ikke misbruke, men du må jo alltid være sånn at serveren din tar imot e-post, den som er faktisk sendt til dine kunder. Men her snakker vi altså om utgående e-post. Så det må vi sjekke. De fleste moderne e-posttjenere er satt opp riktig, men du kan klare å tukle det til. Vi kan ha infiserte maskiner på vårt eget nettverk. Og det er faktisk litt vanskelig å vite. Da må du rett og slett overvåke nettverket ditt på e-posttrafikk. Og vanligvis så går den opp og ned, ikke sant, etter arbeidstiden og sånn, og så er det litt lavere i helga. Hvis du ser mønster som ikke matcher det, eller hvis nivået går veldig opp, ja, da er det noe gærent. Da er det noen som sannsynligvis har hacka en brukerkonto og begynt brukeren til å sende ut. For 5 år siden, eller kanskje 10 år siden, nei, 5 år siden, så var det sånn at spammerne, når de fikk tak i en maskin, så gikk de bananas. Da var det sånn at hvis du satt på maskinen, så merket du at den gikk saktere, fordi at den sendte ut 10.000 e-post i timen, eller 100.000 e-post i timen. Det var rett og slett sånn at du så at den sto og kokte. Men nå har det blitt litt lurere, så nå sender du ut mye lavere nivå, så det er ikke så lett å se det lenger. Men du vil allikevel se en økning og kanskje et litt annet mønster. Og det er veldig, veldig vanlig at folk har dårlig passord på brukerne sine, og de tenker ikke på det, for de logger jo bare inn på kontoret, og så glemmer de at det er det samme passordet som ligger der ute på nett, eksponert via e-posttjeneren. Og det her har jeg ryddet opp i en del ganger på Tibe, hvor det plutselig er sånn, og så kommer vi inn på de listene da, og så må du finne ut hvem av de her dustete ansatte er det som har passord som passord. Og så finner du det ut, og så skifter de passord, og så går det ned til vanlig nivå igjen. Poenget er bare at du må rett og slett stå og overvåke. Her på høyskolen så er vi heldige at vi er del av Uninett, så Uninett gjør jobben for oss. Så hvis de sier fra til IT-avdelingen. Innkommende spam, det er noe dritt, rett og slett. Det finnes masse tjenester der ute som man kan kjøpe for å gjøre jobben. Og det kan være kostbart, men det er som regel verdt det hvis du driver en bedrift, fordi at det er vanskelig å sette opp. Rett og slett.
vanskelig å sette opp noe som fungerer bra. Og kanskje det rett og slett er en idé å ta hele e-postgreien og hele kjøpe det fra Gmail, som leverer tjenester til bedrifter. Så i så måte så er hele den forelesningen her, nei, den er jo ikke bortkastet, for nå har dere skjønt hvordan SMTP fungerer og litt sånn løse ting. Men neste biten når vi skal sette opp Qmail, det er noe som dere kanskje ikke kommer til å gjøre i deres jobb, fordi at det er en tjeneste som dere kjøper utenifra. Så nå skal vi ta en pause til 12:30. Ja, bare et øyeblikk. Fordi at de på forskerstand-upen ville ha mikrofonen min for å få bedre lyd på opptaket. Så det må vi gjøre. Og da har vi en anledning til å gå og høre. I dag er det om organdonasjon, så det er jo interessant for oss alle. Ja, spørsmålet. Ja. Nei, det står ikke for noe. Det er et navn. Hva står Exim for? Hva står Apache for? Bare kule navn. Ja. Nei, det kunne vært for noe, men jeg vet ikke om det står for noe spesielt. Nei. Bra spørsmål uansett.